Jan Erik Vold, Roy Jacobsen, Karin Fossum, Lars Aabye Christensen, Carl Frode Tiller, Tore Renberg, Helga Flatland. Alle dem fikk i tidlig alder Tarjei Vesaas sin debutantpris. Og Vesaas, han var, det var litt av en guting der, skjønner du, fordi at han fikk i 64 Nordisk Råds litteraturpris, og da valgte han å gi bort de pengene, og det gikk til etablering av den debutantprisen. For han syntes at unge kunstnere skulle få lov til å utvikle seg videre, på godt og vondt. Da kan det av og til bli gull.